I fjor høst skulle tre saker om grov vold mot spedbarn opp for Oslo tingrett. Vi bestemte oss for å skrive historien om et av barna, og kalte ham Jakob. Vi fulgte rettssaken tett, dag for dag. I tillegg intervjuet vi dem som jobbet med å avdekke vold, og som skulle hjelpe Jakob. Spedbarn blir utsatt for den mest alvorlige volden, men det er også den som er vanskeligst å oppdage. Under blåmerkene på Jakob skjulte det seg 19 ribbensbrudd. De kunne medført døden. Faren ble dømt for volden, og moren for å ha unnlatt å hjelpe sønnen. Begge dommene er anket. Å gå dypt inn i historien til Jakob gjorde det lettere for oss å forstå hvilken stor lidelse disse små spedbarna utsettes for. Og vi fikk også se hvor stor innsats som kreves av hjelpeapparatet, politiet, rettsvesenet for å avklare og oppklare disse sakene. I retten fikk vi tilgang til detaljer og opplysninger som ellers er underlagt taushetsplikt. Og historien om Jakob, det rørte oss sterkt, og mange lesere meldte at de også opplevde det som en sterk historie.